Du får bare bli med oss og høre litt på Harald Magnus Andreassen, for vi skal snakke litt med Jeanette Bergan. Du er jo da leder for ansvarlige investeringer i KLP. Og dere var tidlig ute med å ekskludere for eksempel kullaksjer. Og hvilke vurderinger legger dere til grunn når dere da delvis velger bort det fossile? Ja, det er riktig. Vi tok en avgjørelse for veldig, eller nå etter hvert ganske mange år siden, i 2014, om å trekke oss helt ut av, eller trekke oss ut av kull. Og det var en, på det tidspunktet, en ganske sånn krevende beslutning. Og vi gjorde grundige vurderinger, og vi ble jo egentlig utfordret den gangen på å trekke oss helt ut av fossilt, men konkluderte med at det ble for stor finansiell risiko, og valgte å falle ned på å trekke oss ut av kull. Og den gangen så vi jo veldig til de målene verden har satt seg, ja, klimamålene og Parisavtalen, og bestemte oss for at vi skulle bidra til at verden når de målene, og tok det som en beslutning for fremtiden og for klima, og i utgangspunktet ikke en finansiell beslutning. Men det vi sa var at, men dersom vi tror på dette, og vi tror at det kan komme reguleringer, så tror vi jo ikke at det er en dum finansiell vurdering heller. Så det var på en måte en beslutning som var mer i henhold til det etiske og de vurderingene, men samtidig vi trodde også at det finansielt kunne være smart. Men man har jo alltid hørt at det er kun finansielle vurderinger som ligger til grunn, eller i det store og det hele. Men nå sa jo Andreassen dette med at en del vurderinger går rett og slett på dette. Jeg liker ikke det de driver på med. Mm. Og man har jo lært i alle år at kapitalismen ikke fungerer sånn, men hva er din kommentar til det? Nei, og det er jo, KLP er jo i all hovedsak en passiv investor, som Harald også var inne på. Og det betyr at vi i utgangspunktet investerer i alle selskaper. Vi har investert i 7000 selskaper i 50 land. Men samtidig så har vi strenge retningslinjer for investeringene, og vi utelukker kull, og vi har jo også fond som går lenger og utelukker alt fossilt. Og KLP tok jo også en beslutning for et par år siden om å trekke oss ut av alkohol og pengespill og andre områder. Og det er en beslutning som nettopp har et sånt grunnlag, der vi legger vurderingen på at vi tror at pengene kan bidra til mer bærekraft og mer positive ting hvis det investeres i andre bransjer. Og vi ønsker bare ikke å tjene penger på avhengighetsskapende bransjer, og fordi de treffer sårbare grupper og kanskje barn på en uforholdsmessig måte, som ikke har muligheten til å bestemme på en måte hvordan pensjon eller kapital skal investeres. Så det er nok en vridning der også blant en del kapitalister og finansmarked, der man ser at pengene i større grad enn før går til å gjøre noe bra. Og det henger nok litt sammen med også at det er et generasjonsskifte også der ute. Vi ser at mange av de mer velstående unge mennesker som skal nå investere kapital, de er mye mer opptatt av hva de investerer. Vi ser det også blant unge arbeidstakere, at de er opptatt av hva de jobber med. De er opptatt av at arbeidsplassen dem skal ha et formål og bidra til noe bra i verden. Så jeg tenker det er en veldig positiv trend vi ser. Og det er bra at den også kommer til kapitalmarkedene. Men som Harald Magnus Andreassen sa, så er det jo sånn at en del av de grønne aksjene, de er priset veldig høyt i forhold til på en måte hva inntjeningen er nå. Hva er det dere, eller hva slags vurderinger legger dere til grunn når dere investerer mer og mer i det dere kaller for ansvarlige investeringer? Ja, altså det er jo som Harald Magnus var inne på, et stort behov for investeringer i den omstillingen verden står overfor. Vi må få ned utslippene. Vi må få orden på natur, på en måte den store naturkatastrofen vi egentlig står i, både på klima, men også på naturmangfold. Og det er mange utfordringer i mange land knyttet til at vi rett og slett har drevet en rovdrift. Og det tror jeg er kapitalismens bakside. Den rovdriften, og jeg som har jobbet med dette temaet i mange år, jeg har vært rundt og sett en del ting i mange deler av verden,
Og det er åpenbart at det er en bakside til den kapitalismen vi har sett, som ikke er spesielt hyggelig. Og det å prøve å få litt orden på det, og sørge for at vi får økonomisk vekst og en bærekraftig levestandard i mange flere land enn bare Norge og Europa, det er utrolig viktig. Og da må vi nok regne med at det koster også å løfte dette frem. Så når vi gjør disse vurderingene rundt å investere mer i fornybar energi og den omstillingen, så er det jo fordi at hvis politikerne og hvis verden skal den retningen, så kommer det til å trenges store investeringer. Og jeg vil bare trekke frem en ting som er utrolig viktig og som viktig driver, som kommer til også å fortsette dette på en måte løpet, det er jo at dette kommer nå på full fart inn i reguleringene. EU er veldig opptatt av dette, og de kommer til å sette krav til hva som kan være å definere som bærekraftig grønn økonomisk aktivitet. Og det vil være lovkrav som selskaper, investorer, må forholde seg til. Og vi må som pensjonsleverandør eller forvalter av penger som skal kalles ansvarlige eller grønne eller bærekraftige, vi må fortelle hvor stor andel av de investeringene som er i henhold til EU sine krav. Så det er en trend som kommer til å fortsette. Si, Finans Norge hadde jo egentlig en frokost forrige uke som handlet om klimarisiko og også EUs taksonomi blant annet. Den kommer til å legge ut på nettsida vår klimarisiko.org. Jeg har fått lov av Finans Norge til å gjøre det. Anbefaler den for de av dere som jobber med finans som ikke har fått den med dere.